Hva er det dere gjør her? Hold dere orden! Hvorfor det? Det er jo ingenting som skjer her! Da gjør vi en god jobb da, ikke sant? Stikk av gutt! Tror du virkelig å komme tilbake? Hvor? Til balletten? Ja, for det er jo mange gutter som danser ballett. De er homo. Ikke nødvendigvis. Nevn igjen da. Du har han der... Rudolf Nureyev. Hvem er det? Han er ikke homo! Vi henter fremover, inntar posisjoner. Og 5, 6, 7, 8. Og så bygger vi baby. Og strikk. Nydelig. Tracy, legg fra deg den paien. Debbie, du har sen. Husse vinduer og 5, 6, 7, 8. Hei. Hei. Sko? Hakke. Nå har du. Ta dem på. To grupper jenter. Jeg kan ikke gå med de som har jenter. Ja, det burde du tenke på før du kom hit. 50 pence. Hæ? 50 pence tak. Og 5, 6, 7, 8. Bra. Armer, Susan Parks, også forrige uke. Kryss over. Skal du være med like? Debbie, lær deg å telle. Utskyld. Ok, er dere klare? For favorittøvelsen. Lufter laken. Vi lufter laken. Ja. Nydelig, og så lufter vi laken tilbake. Miss, jeg ga deg 50 pence. Hva skal jeg gjøre? Bare følge tre andre. Fremme. Marsj. Mot. Sosialismen! Hva gjør? Og tilbake. Billy, kom hit. Miss, hva er det jeg skal gjøre? Ok, jenter. Spred dere ut. Vi skal gjøre bar og sol. Hvilken bar? Bar og sol. Slik at hodet er det siste som går, men første som kommer rundt. Ok, er det forstått? Ja! Ok, spred ut. Ok, er du klar for å snurre, Mr. Braithwaite? Jeg er klar. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Bilenighet. Ok, glem den. Inn i hjørnet med dere. Vi skal gjøre genier. Kom igjen. Og 5, 6, 7, 8. Bra, Susan Parks. Mye bedre, Alison. Åh, gullstjerne i boka, Keely Gibson. Nei, min kjære, det er ikke godt av livet av deg selv, Tracy. Så er du. Arishniko. Thank you.
så har guttungen din Billy. Han har ikke vært på boksetrening over en måned. Har han ikke vært på boksetrening? Nei, altså jeg skjønner at det trangt blir 50-50 og sånn, men... Men har ikke vært på boksetrening? Du sa ikke vært på boksetrening, hvordan har du vært på? Ikke sko der jeg oppe i Norge! Kom igjen, jeg stikker! Så du det? Ja! Kom igjen, der. Ok, nå prøver vi å glemme det som foregår på utsiden. Og så konsentrerer vi oss her inne, ok? Spreder ut, vi gjør churrasås! Og 5, 6, 7, 8. Ned med skuldrene! Point føttene! Fine armer, Alison! Begge armene, Kiwi! 5, 6, 7, 8. Ok, mine små damer, nå gjør vi blomster fra kurven! Takk, Mr. Braithwaite! Og 5, 6, 7, 8. Kom an gutter, ta din, la din gå i spinn.